23. 23. Å lære fremmedspråk. Å lære fremmedspråk. Hvor har du lært spansk? Hvor har du lært spansk? Snakker du portugisisk også? Snakker du portugisisk også? Ja, og jeg kan litt italiensk også. Ja, og jeg kan litt italiensk også. Jeg synes du snakker veldig bra. Jeg synes du snakker veldig bra. Språkene ligner på hverandre. Språkene ligner på hverandre. Jeg kan godt forstå dem. Jeg kan godt forstå dem. Men å snakke og skrive er vanskelig. Men å snakke og skrive er vanskelig. Jeg gjør mye feil. Jeg gjør mye feil. Du må alltid korrigere meg, takk. Du må alltid korrigere meg, takk. Uttalen din er veldig bra. Uttalen din er veldig bra. Du har en liten aksang. Du har en liten aksang. Man kan høre hvor du kommer fra. Man kan høre hvor du kommer fra. Hva er morsmålet ditt? Hva er morsmålet ditt? Går du på språkkurs? Går du på språkkurs? Hvilken lærebok bruker du? Hvilken lærebok bruker du? Jeg kommer ikke på hva den heter akkurat nå. Jeg kommer ikke på hva den heter akkurat nå. Jeg husker ikke tittelen. Jeg husker ikke tittelen. Det har jeg glemt. Det har jeg glemt.